Er julegaven en form for samfunnsøkonomisk sløsing? Mange mener det, men hva er egentlig sløsing? Vi økonomer pleier å diskutere dette spørsmålet med utgangspunktet i det såkalte Pareto-kriteriet. Ifølge dette så er det en forbedring for samfunnet hvis vi kan innrette oss på en sånn måte at noen grupper får det bedre uten at andre får det verre. Hva har nå dette med julegaven å gjøre? Hør godt etter. Hvis vi begynner å gi hverandre penger istedenfor gaver, og det på en sånn måte at giverne bruker det samme beløpet på gavene i penger som de ellers ville brukt på ting, så kommer giverne like godt ut av det som før, for gavene koster dem det samme. Næringslivet kommer like godt ut fordi at de får den samme omsetningen som ellers, men mottakerne kommer bedre ut, for de kan nå kjøpe seg de tingene de virkelig ønsker seg, i stedet for de slipsene og sokkene som slekt og venner trodde at de ønsket seg. Er det sånn vi økonomer tenker? Er dette vårt siste ord om julegavene? Svaret er nei. Vi vet også at en gave kan være mer verdt for mottakeren enn det som svarer til innkjøpsprisen. Den formidler et budskap om at giveren bryr seg om oss, og at han vet hva vi bryr oss om. Dette er et perspektiv som det også er verdt å ha med seg, men det er ikke så dumt å ha med seg det første perspektivet heller. God jul!